Hei, hei. Jeg heter Annelise Søvde. Jeg har lyst til å fortelle dere en historie om en mann vi finner i Det gamle testamentet. En som heter Amos. En kar som Gud kalte, og som gikk på det han fikk fra Gud. Og så ble han en av de første misjonærene. Fordi Gud sendte han fra det landet han bodde i, til nabolandet litt lenger oppe. Det var ikke så stor forskjell på de landene, for det var Israel som var delt i to på den tida, nord og sør. Og han bodde i sør, og så sendte Gud ham til nord. Vi snakker om sånn rundt 750 før Kristus. Og han er omtrent på samme tida i historien som profeten Jesaja, som mange har hørt om. Amos, han var egentlig ikke noen prest eller noen profet, men han var bonde. Og han hadde sauer, han hadde kuer, han hadde masse kyr, og han drev skog. Og alt han hadde, og alt han trengte, det hadde han i sør. Men så kom Guds ord til Hosea en dag og sa, nå har jeg et budskap. Jeg har lyst til at du skal ta med deg mitt ord, og så skal du reise til nord. Du skal krysse grensa, skal du fortelle menneskene det som jeg har på hjertet. Og Amos reiste. Han var modig, og det var ikke noe, hva som helst. Det var ikke noe lett budskap heller han fikk. Han fikk et modig budskap. For Gud hadde nemlig sett masse urettferdighet i nord. Han hadde sett de rike utnytte de fattige. Han hadde sett menn utøve vold mot kvinner. Han hadde sett barn som ble bortført og vonde ting. Han hadde sett kriminalitet og drap, og alt hadde Gud sett. Og nå sendte han Amos for å si, vet du hva, det her er ikke riktig. Dere har fått en lov, og den sier hva som er rett og galt. Og dere har fått et budskap om å elske hverandre, og nå gjør dere det motsatte. Så Amos, han sier de to ting. Gå tilbake til loven, og begynn å elske hverandre igjen. De som er rike skal ikke se ned på de som er fattige. Og de som er ledere og makt i maktposisjoner skal ikke utnytte de som ikke er det. Han roper ut, søk Herren, så skal dere få leve. Søk det som er rett, og så skal det gå dere bra. Men dette var ikke noe populært budskap i nord, for det var jo nettopp de som hadde makt, og de som var rike, og de som utnyttet den andre, som følte at, at de var truffet. Derfor så sendte kongen, som het Jeroboam, på den tida der, han sendte en mann og sa, Amos, vet du hva? Du må holde i munn. Ikke driv og lur folk, og ikke anklag oss. Reis hjem igjen til sør, og ikke kom her med den preiket ditt. Vet du hva Amos sa da? Han sa, jeg er ikke noe prest eller noe lærer. Jeg bare var en bonde. Og hvem kan tie? Hvem kan være stille når Gud sier noe? Når Gud har et budskap, kan ikke jeg si nei? Og på det budskapet reiste jeg til nord. Vi forstår noen ganger ikke Gud når han blir sint eller når han ønsker å dømme oss. Men nå skal jeg forklare dere hvorfor dette var viktig. For hver gang noen utnyttes, hver gang noen tråkkes ned på, hver gang noen blir stjålet fra eller blir trampet ned, så ser jo Gud det. Og bønnene fra alle de som blir utnyttet, og som blir utøvd vold mot oss, som opplever ondskapen som offer, bønnene deres stiger opp til Gud, og de ser Gud. Og det er på disse bønnene Gud handler når han ber oss om å være rettferdige. Jeg så en film for en stund siden som heter The Act of Killing. Og da så vi indonesiske ledere som hadde vært med på folkemord. Og de hadde brent hele landsbyer. Og de hadde torturert sivile mennesker. Og det er de som sitter med makten i Indonesia i dag. Og når jeg så den filmen, så ropte det i meg en sånn, å, noen må dømme disse. Rettferdighet må komme over indonesiske ledere. Og det er det samme ropet som både stiger fra de som er offer for urett og ondskap og vold. Og det som ikke er, det som er
helt feil. Det er de som ber. Og så kan vi være med i den bønnen, og så sender Gud og advarer. Sendte han Amos for å advare kongen og folket hans. Men de ville ikke høre på advarselen. Så Gud sendte et jordskjelv, og Gud sendte nasjoner som straffet Israel for det her. Men så lover han en ting mot slutten. Han sier til Amos, vet du hva, Amos? En gang så skal jeg sende til over landet ditt og over nabolandet en lengsel, en hunger. De skal bli sultne. Og det skal ikke være sult på mat, det skal være sult på å høre Guds ord. Den loven som de hadde forkastet, de skulle lengte etter den, og da skal jeg svare dem, sier Gud. Da skal de oppleve, når de lengter etter meg, at jeg skal svare. Og de skal få komme til landet sitt, og de skal få bo der. Og jeg skal velsigne dem, og de skal bli mange, og så skal de få ha sin lov midt iblant seg. Og det er avslutningen av det vi kan lære av Amos også. Gud er en rettferdig Gud. Og når ropene fra de som er misbrukt og utnyttet, og offer for ondskap, når de stiger opp, så må Gud handle nettopp fordi han er rettferdighetens Gud. Og noen ganger så får vi et sånt budskap, og kan formidle det videre. På hjertet til Gud så ligger det nettopp det å gi oss en sjanse gjennom en profet til å omvende oss før rettferdigheten skal utøves. Nettopp for de forfulgte, og for de utnyttet, og for de svake sin skyld. Vi prekes.